opiatavhengig i 47 år, og pilleavhengig i 18. Ja, 8 uker for tidlig og lå i kuvøse og holdt på å stryke meg, ble døpt i kuvøse og sånne ting. Men det var jo abstinenser i hodet, det skjønte de ikke. Det er på tide at de avkriminaliserer det å være avhengig av narkotiske medisiner, sånn at de narkomane kan ha en fair chance til å klare seg. Fordi at blir jeg tatt med en brukerdose, så er det jo rett inn, og jeg blir satt i fengsel. Og jeg får en dom, jeg må inn og zone i fengsel, mens jeg ikke får medisinene mine. Jeg ligger jo syk. Sist gang jeg var på Ravneberget, så måtte jeg ringe ambulansen fordi at jeg fikk hjertestopp på grunn av abstinenser. Og alt dette her på grunn av at det er kriminelt. Mamma mia, første gangen jeg ble arrestert for prostitusjon, da var jeg 11. Nei, jeg synes det var deilig å bli arrestert, så jeg kom meg vekk ifra. For de gamle, jeg mener gamle, sånn som meg, jeg blir 60 år om to. Så jeg holder på hele livet mitt, og da synes jeg skal få det gratis. Det er bare til eget bruk, og det synes jeg alle skal få, de som er ødelagt. For å kalle det for et stygt ord, ødelagt. Ja, de som skal klare seg. Men er det ikke sånn nå? Nei, nå slipper de jo å gå hit. Ja. Da kan de sitte hjemme og se på TV og ha en god ha en kjæreste og vaske seg. Ja. Det er mange her som ikke dusjer på flere uker. Ikke sant? For de tenker bare, jeg må ha, jeg er syk. La dem få en kvote om dagen, for de kommer seg aldri ut av dem. Jeg kjenner folk som enda går på amfetamin i dag, som er over 60 år, nesten 70 år. Og skjønner du det? Det skjønner jeg ikke. At de må bygge flere rehabiliteringsplasser og spesielt ettervern som de må. De er nødt til å gi folk leiligheter som ikke... Jeg bor jo i Torshov, gettoen på Torshov. Og for å si det sånn, det er en som ikke er narkoman i oppgangen min, og så har jeg jo da overgripere fra barndommen, to stykker som bor rett ved siden av meg. Ja, jag har avtjänat nästan 8 år effektiv tid i fängsel. Jag är dömd 39 gånger. 39 gånger? Ja. Uteslutande för förmögenhetsbrott, det vill säga förfalskning och bedrägeri. Jag har inte ett enda korn narkotika i mina papper. Whatsoever. Nej, du gick på det direkt igen. Ja, varför det? Ja, jag vet inte. Jag tror väl amfetaminet har jag har väl nästan tagit det som en självmedicinering, typ som jag har väl någon kraftig ADHD sen jag var liten eller yngre eller något sånt där. Och de ger ju Ritalin eller ja, motsvarande som är nästan ett snarlikt stoff som amfetamin då. Visst man nu ska ha en liberal drogpolitik va, så tycker jag att liksom lite ansvar får ligga på missbrukaren också, att de må underkasta sig, att de ställer upp och liksom visar att de är friska och de har lite koll på det, tycker jag verkar rätt sunt liksom.